Kramrent, en komplett utleieleverandør innen anlegg og infrastruktur. Vi har en stor flåte som gjør at vi kan levere alt våre kunder trenger for å løse sine anleggsprosjekt. Alle våre leveranser starter med en grundig gjennomgang av behovet, og med vår lange erfaring fra store og små prosjekter finner vi alltid de beste løsningene. Ta kontakt for å diskutere ditt prosjekt med oss i dag.